Velkommen tilbake til denne del 9 i serien Lær å spille piano, en ny begynneropplæring trinn for trinn. Vi fortsetter med nummer 28, som heter for Ole Brom. Her ser dere at det er tre i takten, det vil si i hver takt skal vi telle til tre. Og da vil jeg telle tellingen sammen med dere note for note i høyre hånda først. Da blir det 1, 2, 3, 1, 2, 3, 1, 2, 3, 1, 2, 3, 1, 2, 3, 1, 2, 3, 1, 2, 3, ligg 2, 3. Tar jeg og teller det samme på venstre hånd. 1, 2, 3, 1, 2, 3, 1, 2, 3, 1, 2, 3, 1, 2, 3, 1, 2, 3, 1, 2, 3, ligg 2, 3. Og her ser dere, i høyre hånda så har jeg skrevet på sånn fingersetning, med hvilke fingre som skal ha, hvilke toner som skal ha hvilke fingre, og det samme på venstre. Dere kan godt bare, kan vi se, her er det på høyre hånda, så E har fått lange finger, og D pekefinger, lange finger, tommeltott, lillefingeren, ringfinger, langefinger, pekefinger, langefinger, tommeltott, pekefinger, langfinger, pekefinger, langfinger, tommeltott, lillefinger, ringfinger, og her er det langfinger, tommeltott, og er det pekefinger og tommeltott. Og så er det her, her bortover er det hele veien, det er notene C og G hele veien. Men jeg skal ta tellingen her også, det blir 1, 2, 3, 1, 2, 3, 1, 2, 3, 1, 2, 3, 1, 2, 3, 1, 2, 3, 1, 2, 3, ligg 2, 3. Den skal ligge to slag frem til den. Altså, den C-en ligger 1, 2, slappes etter den. Så jeg vil spille høyre hånda en gang, så får dere se hvordan jeg gjør det. Så tar jeg og gjør det samme med venstre. Da blir det sånn. Nummer 30, som heter for Pølser her. Her er det de samme tonene som vi har holdt på med tidligere, nemlig C og G i bassen hele veien. Og så fra E, D, C, E, D, C, C og E, D, C. Altså E, D, C, E, D, C, C, D, E, D, C. Og så ser dere det står fire foran. Det betyr vi må telle til fire i hver takt. Som for eksempel i høyre hånda. 1, 2, 3, 4. 1, 2, 3, 4. 1 og 2 og 3 og 4 og 1, 2, 3, 4. Venstre hånda må vi telle. 1, 2, 3, 4. Spill 2, 3, 4. Bare en note på 1, 2, 3, 4, 1, 2, 3, 4. Den er grei. Men da ser dere her, der er telt 1 og 2 og 3 og 4. Det kalles for åttendelsnota. Altså, dere husker her var en hel note. Her er en halv note.
fjerdedelsnote og åttendelsnota. I fire fjerdedelstakt så teller vi fire sånne, altså fire fjerdedelsnota, og på en sånn så går det to åttendelsnota. Og så på fire fjerdedelsnota så går det åtte åttendelsnota. Og så på fire fjerdedelsnota, åtte åttendelsnota i en fire fjerdedelstakt. Jeg skal spille faktisk høyrehånda på telling, så kan dere høre. 1, 2, 3, 4. 1, 2, 3, 4. 1 og 2 og 3 og 4 og 1, 2, 3, 4. Så skal jeg ta venstre hånda. Så skal jeg telle akkurat det samme her også. Blir det sånn. 1, 2, 3, 4. 1, 2, 3, 4. 1, 2, 3, 4. 1, 2, 3, 4. Da skal jeg spille hele stykket. Nummer 32 som heter for Spania. Fremdeles er det de samme tonene, ikke noen nye toner, men her ser dere det er to i takten, det vil si vi skal telle til to i hver takt. Og det er samme tonene i bassen her, det vil si i femte fingeren på C, første fingeren på G, femte, altså lille fingeren på C, tommeltotten på G, og pekefingeren på F. Altså den heter for F, husker dere. Okay. Og så tredje fingeren, langfingeren på E. Fremdeles så ser dere, vi holder på med åttendelsnota. Altså det vil si C, D, E. Det vil si 1 og 2. 1 og 2. Husker dere fra i sted. Og da skal jeg ta tell. Det blir 1 og 2. 1 og 2. 1 og 2 og 1, 2. Og så skal det bare 1, 2, slipp. 1, 2, slipp. 1, 2, 1, 2. Og så ser dere det at det står to prikker. Det betyr at vi kan spille det to ganger. Så nå skal jeg spille høyrehånda for seg selv på og tell. 1 og 2. Venstrehånda skal jeg vil også telle for dere, så dere ser hva jeg gjør. Må bare finne riktig der også. 1, 2, 1, 2, 1, 2, 1, 2, 1, 2, 1, 2, 1, 2, 1, 2. Og da skal jeg spille hele nummer 32 Spania, sånn som den skal være. Med nummer 33 som heter Ringdans. Og her ser dere at det står tre foran, det vil si vi skal telle til tre i takten. Det er ingen åttendelsnota, det er bare sånn som vi har lært. Men så ser dere her, det her kalles en bindebue. Det vil si at når dere setter den C-en og G-en, så skal den holdes i 1, 2, 3, 1, 2, 3, for den slippes og settes på nytt der. Jeg skal ta tellinga for dere, det er akkurat de samme tonene som vi har holdt på med, fra G, F, E, D, C, D, E, F, G. F, E, D, C, D, C. Akkurat de samme tonene vi har holdt på med. Altså femte fingeren på G-en, fjerde fingeren på F-en, tredje langfinger også, på
på E, pekefingeren på D, først tommeltotten på C, pekefingeren på D, langefingeren på E, ringfingeren på F, lillefingeren på G, ringfinger på F, langefingeren på E, pekefinger på D, tommeltott på C, og pekefingeren på D, og tommeltotten på C. Og her er det da lillefingeren på C, og så er det tommeltotten på G. Det er hele veien samme tonene. Så det vil si her teller dere på 1, 2, 3, ligg 2, 3. Slår han på nytt igjen på 1, 2, 3, ligg 2, 3. Slår han på 1, 2, 3, ligg 2, 3. Og slår han på 1, 2, 3, ligg 2, 3. I høyre hånda blir tellingen sånn. 1, 2, 3, 1, 2, 3, 1, 2, 3, 1, 2, 3, 1, 2, 3, 1, 2, 3, 1, 2, 3, 1, 2, 3. Så skal jeg spille bare med å telle en gang. Du begynner med høyre hånda. Da blir det sånn. 1, 2, 3, 1, 2, 3. 1, 2, 3, 1, 2, 3, 1, 2, 3, 1, 2, 3, 1, 2, 3, 1, 2, 3. På venstre hånda blir det sånn. Da blir det sånn. 1, 2, 3, 1, 2, 3, 1, 2, 3, 1, 2, 3, 1, 2, 3, 1, 2, 3, 1, 2, 3, 1, 2, 3. Og da skal jeg spille hele ringdans. Så har vi kommet til nummer 34, som er også ringdans. Men her skal vi spille den på omvendt måte, det vil si at det som venstrehånda gjorde i sted, det skal høyrehånda spille. Og det som høyrehånda gjorde i sted, det skal venstrehånda spille. Her ser dere her i høyre, det er fremdeles tre i takten, det vil si at du kan telle til tre i hver takt. Her ser dere det at tommeltotten ligger på C-en og lillefinger på G. Og den telles vi 1, 2, 3, hold 2, 3. Legg ned en ny gang på 1, 2, 3, hold 2, 3. Legg ned 1, 2, 3, hold 2, 3. Legg ned 1, 2, 3, hold 2, 3. Og så ser dere det er venstrehånda som har fått melodien. Det vil si G, F, E, D, C, D, E, F. G, F, E, D, C, D, C. Og så ser dere det at første fingeren på G, andre fingeren på F, det vil si pekefinger, langfinger på E, ringfinger på D, lillefinger på G, nei C, unnskyld, ringfinger på D, langfinger på E, pekefinger på F, og første fingeren på tommeltotten på G, pekefinger på F, langfinger på E, og så er det på D, så er det ringfinger, lillefinger, ringfinger og lillefinger. Jeg skal spille høyrehånda en gang på telling, så skal dere få høre. 1, 2, 3, 1, 2, 3, 1, 2, 3, 1, 2, 3, 1, 2, 3, 1, 2, 3, 1, 2, 3, ligg 2, 3. Så skal jeg spille også venstre hånda, som blir som herre her. Spill en gang på telling. 1, 2, 3, 1, 2, 3, 1, 2, 3, 1, 2, 3, 1, 2, 3, 1, 2, 3, 1, 2, 3, 1, 2, 3. Og da skal jeg spille hele nummer 34.
tips før dere går i gang med nummer 35. Det er å kan både melodien i høyre og venstre kjempegodt. At dere øver og øver så det flyter som bare det i høyre og venstre. For det er jo samme melodi. For nummer 35, det er nemlig en kanon. Det vil si at den ene hånda begynner før den andre med akkurat samme melodien. Det vil si at vi kan spille i kanon med oss selv. Her møter dere en pause som heter for heltaktspause. Det vil si at dere ser at det står tre i takten. Da ligger pausen her. 1, 2, 3. 1, 2, 3. Før venstre hånda kommer inn nøyaktig her. Jeg skal spille denne kanonen her. Så får dere lov til å høre hvordan den blir som kanon. Da blir det ringdans i kanon.